Og så tredje mann I denne rekka, Morten Fjell, ville være med. Hele rekka for øvrig involvert I denne morsomme 2-0-skåringen. Men så enkelt det dog ikke å slå Lillehammer. Jo Espen Leipnitz og Rob Dorotschuk reduserer til 1-2. Men perioden ble klart storamarsj. I overtall øker Peter Maddak og Petter Salsten til 3-1. Andre periode har vi allerede glemt. Det håper vi spillerne også har, bortsett fra dette solide slagskuddet fra Jon Roar Nordstrøm, 4-1 til Storhamar. Den samme Nordstrøm gjør det meste selv ved den eneste skåringen I tredje periode. Med 5-1 over Lillehammer hadde også Storhamar gjort hva gjerast kunne. Dermed lå pucken I Vålerengas egne hender på Jordal. 1. Det gir denne tabellen etter grunnspillet. Vi fokker på topp. 28 kamper, 42 poeng. 750.